Du ser det ikke på stortingspresidentens glis, men kraftsituasjonen er alvorlig. Regjeringen tar det på høyeste alvor, det gjør også Stortinget. Så alvorlig mener noen at vi nå har importert strømprisene fra kontinentet. Men sammenlignet med Europa, hvordan ligger vi egentlig an akkurat nå? Analyseselskapet Vasa ETT, som blant annet har gjort oppdrag for norske NVE, gjennomfører en analyse den første i hver eneste måned. De ser på hva sluttbrukerprisen for husholdningene er rundt omkring hovedstedene i Europa. Tallene for august viser at London, København og Roma er de tre dyreste hovedstedene for husholdningene. Oslo ligger langt ned på listen, 23. plass. Prisen den inkluderer nettleie, strøm, avgifter, skatt og så videre, men den tar også hensyn til eventuelle strømstøtte. Så her er den norske strømpakka eller strømstøtten til regjeringen inkludert. Omregnet til hvor mye vi faktisk har å rutte med, kommer analysen fram til at det i Oslo er den laveste strømprisen for august av alle hovedstedene som er tatt med. Og fordi det er vanskelig å sammenligne fastpriser med spotpriser, som for eksempel Norge har, så har de hovedstedene med spotpris fått sin pris basert på snittet fra den forrige måneden. Og det er ikke bare i august det er billig i Oslo sammenlignet med resten av Europa. Siden januar har husstander i hovedstaden vår konsekvent hatt lave strømpriser relativt til kontinentet. Oslo ligger i markedet NO1, som er et av de tre dyreste i Norge akkurat nå. Men, og dette er litt viktig når det kommer til strømprisen sammenlignet med Europa, Norge bruker omtrent ikke gass i det hele tatt. Vi bruker nesten bare strøm. I Norge er andelen gass ifølge Eurostat ubetydelig. De skriver 0%. I Europa er andelen i snitt 32% for husstandene. Eurostat har også regnet ut hvor mye strøm innbyggerne bruker i husstanden, altså megawatt per capita i løpet av et år. Og Norge er en helt egen klasse. Vi bruker over 4 ganger så mye strøm som snittet i Europa. Så det betyr at selv om vi har en av de laveste strømprisene i Europa, så betyr ikke det at vi dermed sagt har blant de billigste kraftregningene eller energiregningene i Europa.